Guys, I'm coming back at the new episode with Dark Souls ME Tekken, yay! Jeg har en litt annerledes texture pack. Så ja, så vi skal bare loada gear opp først, sant? I dag så skal jeg bare ta som mine. Jeg skal hoppe ned her, og så skal jeg bare begynne å mine rett ned her. Så skal vi... I dag så skal vi prøve å lage to maskiner, hvis jeg får det til. Jeg tviler på at jeg kommer til å få det til. Så... I dag så kan det være også at det kommer en Euro Truck Simulator-episode. Det kan være. Jeg vet ikke, men... Jeg tok også... Såg på kanalen, såg at jeg måtte, at såg om det var noe lenge siden jeg hadde spilt, og da fant jeg ut at det var Take It. At lenge siden jeg hadde spilt Take It. Dette vel kopper? Er det kopper? Ja, ah, det er jern. Ok, nå ser jeg shit. Nå skal jeg se. Han er på bright, men... Får vel gå så lage noen tårtress. Så jeg ser veldig derpy ut. Kanskje det er litt lurt å ha kull før vi tar oss og lager tortress. Så egentlig alt vi skal ta oss og lage i dag er to maskinerier. Hvis vi får litt tid. De kan jo ta himmelen lang tid. De kan... Jeg vet ikke. Jeg har ikke så mange planer egentlig. Så hvis jeg går... Faen. Ja, jeg fikk 15 gull, så må vi gå opp igjen. Sau! Se på meg, se på meg. Hva faen? Ok. Se. Ok, de søvende ser ikke helt friske ut. Se, gresset ser så mye finere ut. Hoppe, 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 hoppe. Wey. Lavaen ser bedre ut, og alt ser bedre ut med denne texture-packen. Hopp. Hopp, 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 hopp. Hvor er jeg? Au! De knekker ut av den. Herregud. Det er opp her jeg skal, tror jeg. Jeg har ikke peiling hvor jeg er. Au! Au! Får nå vel ta den ruta jeg alltid tar da. Jævla sau! Se, jeg ser ikke at det er vann der engang. Episkt! Vann er så mye finere nå. Det er gode greier. Med tortress. Ja, det har vi faktisk. Og så skal vi også, som vi ser, tre, har vi noen pinner. Bone meal, bone... Da får vi lage det. Det er sant, det er sant. Og så må vi lage pickaxe, vet du. Sant, sant, sant. Og så sant, sant, sant. Og da har vi et pickaxe. Så bare legger vi dette opp igjen. Kullet kan bare forbli. Kulle kan vi, så må vi se, hvor, der. Der kan vi bare, der kan vi, sant! Så vi går og miner igjen. 13 tortress skal vi holde. Ja, er det mer jern her? Ja, ja. Det er noe vel bare bra, egentlig. Bare få mer jern. Jo mer jern, jo bedre jern. Jo mer jern, jo bedre hjerne. Nei vel. Er det jern eller er det bronse? Ok, det er mer jern. Det er sikkert titanium eller et eller annet. Eller jeg har ikke peiling. Hva sier det da? Ah, ja. Kopper er kvitt. Ja, ja, jeg vet nok ikke hva farge kopper er jeg.
We shall find out together. Vi må finne ut det selv. Som sagt, så må vi plassere en tortis, og så må vi fortsette å mine. Så hvordan har dere det i dag da? Jeg har det i hvert fall fint. Jeg har nettopp vært og sett på fotballkamp. Og jeg har 5-0, tror jeg. 5-0, tror jeg. Men det er ikke mer å snakke om. Begge lagene spilte bra i hvert fall. Det var egentlig ganske kjedelig å se på, for jeg er ikke en sånn stor fotballfan, vet dere. Jeg er en Minecraft-fan, jeg. Jeg holder meg til Minecraft. Ja. I går så var jeg på Tivoli i Haugesund. Dritgøy. Åh, er dette kul? Jeg trodde det var en helt ny år, jeg. Jeg bare, får jeg noe, eller får jeg ikke noe? Og så jeg nær inventoriet at jeg fant noe. Fikk noe. Oppi og bare, her var det mye kul. Jord. Ok, det var veldig mye kul. Mer kul. Nei. Kul. Sant. Oi, shit. Nå fikk jeg en god del kul. Så når vi kommer ned på level 12, så skal vi bare begynne å strip mine med en gang. Jeg trenger redstone til noen maskineriene, tror jeg. Ok, det der var bare en veldig creepy sound. Det var en skikkelig fan. Hva kødde du? Shit. Faen. Det skremte skiten ut av meg. Ja, ja, får man bare gå ned igjen og hente støffet mitt da. Hei, creeper. Hei, creeper. Hoppe. Hvis dere vil ha denne texture packen, så blir jeg å linke den her i description. Og ja, det er en custom texture packen min. Jeg vet ikke hvordan jeg skal få det til. Den på vanlig Minecraft. Hvis dere vil ha den, så... Hvis noen av dere vet hvordan dere får en custom texture pack, så bare si det i kommentarene, så kan dere... Får han via e-mail eller noe, eller vi kan snakke på Skype, sende filer gjennom sånt eller noe. Så kan du få han hvis du vil. Det er bare hvis du vil ha han da på Minecraft med lillebror 8. Men denne texture packen, den er official, så den kan du gå lese ned på Minecraft forums. Nei, på Planet Minecraft. Så den skal jeg linke ned i description. Hvor er sverdet mitt? Der er sverdet mitt. Her var det jo mye stoff, jo. Torts. Herre, her var det mye. Ja, jeg sier ikke nei, men... Jeg må bare få rydda litt opp her. Sånn. Ja, string. Jeg trodde det stod skjold, jeg bare... Bronse. Mer enn bronse. Vent, silver. Sånt. Og så må jeg ta den. Hopp. Og så skal vi ta dette hjerne. Hopp. Vent, hvorfor sier jeg hopp når jeg ikke hopper? Sånt. Og liker dere den nye kanaltraileren? Sorry, Bjørn Harald. jeg elsker den. Jeg elsker at jeg bare må... Stopp med de creepy lydene! Om jeg ser det så nødt for... De pickaxene går jo opp så jæklig fort. Hva er dette for noen kuskit? Faen, der gikk han opp igjen. Hva er dette da?
Tinn, ja ja, møter dere opp igjen. Ok, jeg bare satte inn der sånn at greier ikke kan komme inn for å drepe meg. Nå, som jeg sa, jeg tror jeg skal ta oss og smelte. Det første vi må lage en generator. Generator. Jeg kjenner arger. Der, generator. Oi, shit. Jeg virkelig... Nei, det var ikke der. Hvor er... Her, der. Sånn. Vi ser om vi trenger et batteri. Hva trenger vi for å lage et batteri, da? Jeg er refined iron, det husker jeg. Iron furnace, det er bare sant, ja. Ja. Vi trenger en god del jern, ser jeg. Men et R er batteri. R er... Mykje... Hvor er det hen? Hvor er batteriene? R... R er da. Hvor skulle jeg strek? R her, ja. R er batteri. Sant. Sant da. Vi trenger kopper, da trenger vi, sant, ja. Så trenger vi tinn og redstone, ja. Det var det jeg trodde. Så vi trenger, vi må ha redstone, og så må vi ha masse annet også, da. Så jeg skal bare ta så sove. Ok, nei, det... Ok, jeg skal bare ta og lage en god del, sant. Skal jeg bare lage et par økser, nei, pickaxer, det var silver, sant. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Faen. Sånn. Ok, sånn. Tre pickaxer. Sånn, og sånn. Og da går vi mine igjen. Jeg skal spise først. Så skal jeg kanskje lage litt... Nei, jeg trenger mer fortress. Har vi noe mat? Ok, nice. Hvordan ser det ut som en cupcake? Hadde doggy. Snakkes. Sånn, og så er det bare ned igjen. Run for it! Run for it! Og så høpp. Og hud. Tar den. Nå kikker musikken inn. Faen, jeg hørte en zombie. Gå vekk, zombie! Jeg vil ikke ha noe shit. Jeg må lyse her også. Oh shit, herre, det var creepy da. Se bare noen lille øyne går. Å fy. Herregud, det er jo skummelt å spille at jeg ikke når jeg er cave. Altså, jeg er ikke så lett skremt også, så hvis han hadde kommet og slått meg i ryggen, så hadde jeg ikke så godt skreket. Ikke akkurat på den måten da, men sånn. Blir redd skriking. Det hadde jeg helt sikkert gjort. Ja, skal vi se. Det klarer ned så. Seriøst. Maria. Redstone, det er det vi trenger. Vi trenger redstone. Det er det eneste vi trenger. Redstone trenger vi jernpikk ekstra. Jeg tror man får ned redstone. Enten så er det redstone, eller så er det gull. Jeg møter dere opp igjen, jeg da. Vent. Hakker jeg på meg tre? Jeg gidder ikke å...
Jeg bygger heller en fucking furnace til å smelte jern jeg har. Trenger bare en til. Kom igjen, hvor er stein? Der er stein. Okay, dette er litt skummelt altså. Sant. Ok, og så bygger vi et crafting table. Sant, altså sant. Altså sant, og så skal vi bygge en ovn. Sant, så kan vi smelte jern med kull. Vent, man kan bare gå meg innom mens vi slipper oss å vente. Håper dere står noe gull da. Hørte dere opp det? Det kan ikke være bra. Shit. Nei, fuck. Jeg går ikke ned der, ass. Skjer ikke. Nope. Det er ingen trygge steder jeg kan gå og mine her. Haha. Jeg vet hvordan det fungerer, takket. Ok. Tydelig sier jeg ikke det. Sånn. Mer redstone. Og så er det helt sikkert gull. Mer jern. Kan aldri ha nok jern. En generator og solpanel. Nei. En generator. Jeg tror etter denne episoden så tror jeg kanskje jeg skal gå på den engelske kanalen. Og så skal jeg se hva de to første maskinerne jeg lagde var. Jeg tror det var en generator, og så var det en el-furnace. En el-furnace. En elektrisk furnace. El-furnace. Svarte da! Takk. Sånn. Nå kan jeg legge Eldorado. Ikke Eldorado-suppa, men... Jeg liker ikke at jeg hører denne dropp-koppen. Det er ubehagelig. Nei, faen. Det var bare ruby, faen. Ja. Ja. Jeg hadde håpet at det var redstone, jeg. Og da vet jeg i hvert fall det til en annen gang, at redstone ser ikke sånn ut. Men da kan vi fortsette å mine skikkelig. Jeg skal bare ta med meg dette her. Slipp å gå. Nei, jeg liker det ikke. Jeg får gåse hud, jeg. Svart. Go away. Nei. Shhh. Dette er et bibliotek. Faen da. Sant. Sant. Herregud, jeg timer det perfekt. Gå away. Gå vekk. Hvor er da koppen han da? I don't like this. No, I hate it. Hva svarer dette da? Det er vel sikkert sånn... Emerald. Faen, jeg ikke fra fakla. Husj! Svarte da, hvorfor er det plutselig så skummelt å bare mine helt sånn randomly?
Men jeg kan jo se, jeg gredde på det emerald. Ikke sånn emerald fra, men sånn grønn ruby. Sånn. Det var gul. Det er sikkert lapis. Åh, Nikolai. Det er noe faen det heter. Det er dritbra å ha. For det er sånn, hvis du får det i, hva er det den heter da? Quantum Chest? Nei. Hva er det den heter da? Skal vi se. Skal vi se. Det er... Har du ikke lenger? Det er ikke krystall, nei. Ender chest, nei. Ja, kanskje du har tatt det vekk. Men kanskje det heter noe helt annet. Arkipeling, husker jeg ikke. Men jeg tror jeg skal leave denne episoden her nede i caven, så da snakkes vi inn om en episode, og please like og abonner og alt det shit der. Ha det bra!